Hei alle sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny tips og triks-video her på min kanal. I dag så tenkte jeg skulle vise dere hvordan dere endrer språk på The Sims 4. For det et spørsmål jeg veldig ofte får. Så igjen så går du da inn på der hvor du starter spillet. Og så trykker du på innstillinger, altså det lille tannhjulet her. Trykk på spillegenskaper, og så går du da inn under avanserte startalternativer. Så her kan du da velge språket i spillet. Så når du da har valgt det språket du ønsker, så trykker du da på lagre etterpå. Og da vil da spillet oversettes til engelsk, hvis det det du for eksempel ønsker. Så legg gjerne igjen en kommentar under her på hva du ønsker med flere sånne tips og triks-videoer. Men da vil jeg uansett få takke for meg, og så ses vi igjen senere. Ha det bra!